Sério, precisa Exato. ver. En som røyker monster, og resten er short. Setet hadde altså tre oppå A. Og så får en nedpasser. Oi! Nå var det hoppinn som Oi. gikk ned. Oi! Oi, Jordskjelv, gjorde seg. selvfølgelig. Å, der gikk Ja. alle ned. Det er kjipt. Altså, GP Esports har egentlig, eller generelt, vært litt sånn. De har tapt mange pistolrunder opp igjennom. De er ikke så veldig gode på pistol. Jeg vet ikke ja, hvem man skal liksom gå til for å. Altså, vi har noen veldig bra Vi er veldig pistolrunder. flinke på pistol, altså. Vi er det. Så jeg vet ikke, kanskje vi skal bare ta en sånn liten run-through med GP Esports-gutta om hva vi gjør som funker. De fikk ned bomba, da, så de fikk jo en OK buy. Ja da, du ser det er tre Galil, en Deagle og en Scout, så det er bare de to M4-ene som de må på en måte passe seg litt på. De har tatt short. Gutta kjører en default, ser det ut som. To som går mid, en som går con og to som er mot B. Og Jorseth hørte at de prøvde å booste opp i con der. Oi! Kjempebra jobba. AK og Elo får hver sin. Oi! Å nei, såpass igjen. Ai, ai, ai. Nå er det tre mot én. De vet hvor det siste er. Passi har en scout. Se da, mulig for. Han gikk til slutt. Ja. Og ja, Roy i motstanderlaget har en Shibuya-poster, altså. Ja, men ellers Ja. Gi en medalje eller noe sånt. Det ser ut som det er en som skal fake litt mot B, og resten pusher. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke De om de er møter klar to for på det. lang. De møter tre på lang, men Oi. Passi og Jorseth får hver sin. Bra med clean up service, at ikke de får noe våpen, selv om det er en scout. Men CT her har kjøpt. Oi, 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 for et skudd og selakt. Foran Jorseth. De vet hvor én er. AK foran den første på A. Altså, hva er det her for noe? Så har de en løp Og så er det en som er bakover. bak! Å nei! Men AK, han får én. Det gjør det om til en 1v1. Oi, nei, oi. Oi, oi, oi! Vær forsiktig, da. Nei! Å nei. The fuck? Hva er det jeg ser på? CT vant den runden med ganske knekt økonomi. Ja, hva tenker du, Mais? Vi De vet velger at å force disse tilbake. Prøver å hindre CT fra å bygge opp altfor mye bank. Ja. De har jo tre SMG senere på CT.
Ja, de har jo en Ako da. Ako har Ako. Ja, de har det. Oi, oi, oi. Nå er det veldig gjenklang igjen i mikken Rysla. Er det noe som synes på stream? Eller høres på stream? Er det bare vi som hører, eller hører streamen da? Også, jeg skjønner ikke hva det kan være. Å oh, nei, nå går de ned i kont. Oi, vi prøver å gå ut kan. Du gjorde sitt for nede igjen. Kanskje ut av traden, ja. Men Lemmy Lillion får det. Oi, Shibby får ut Passy. Så rart å si Shibby der, for det er jo... Vi har jo vår egen Shibby. Men hoppen også går ned. Jeg vet ikke om det på en måte... Om de... Det lugger litt for dem, ser det ut som. Altså, de... Jeg bare ser på hvordan det skulle være. De dør litt en og en rundt forbi på hele mappen, egentlig. Mm. De gjør det. Jeg tror, men sannsynlig må de på en måte bare få tempo litt opp, og de må bli litt varme. De har ikke spilt sammen på en stund. Når de på en måte finner den myten, så er det... Oi, sant. Så er det veldig vanskelig. Men her er det rett og slett bare et suicide run for å få unna den runden. De kjører ut med blocks, liksom. Få eko noen har gjort, så de kan få et skikkelig bein. Mm. Altså, CT, de har jo på en måte egentlig bare råd til å kjøpe en runde til. Mm. Så hvis de får denne runden, når de nå får en full buy, så har de gjort veldig mye for å gjøre ting med økonomien til CT, da. For det blir så jeg på å ta short. Ja. Men Ole går ned på short der etter en boost, en late boost. Og det er utrolig kjipt å gå ned på den måten. Jorseth står og holder litt i kon. Vi har vel ikke sett dem gjøre noe egentlig executes med unntak av pistolrunden. Så jeg vet ikke om de på en måte må prøve å... Ja, nå har de jo Helsor som sitter og spekker som coach, da, så... Han har sikkert mye mer å lure ting enn meg å si, men... Nå ser vi de er veldig spredt igjen. To, altså en con, en banan, en beshot. Bomba ligger bak igjen. Mm. Også ikke bare det, men du ser CT på en måte for mer, altså de har... Veldig god map-kontroll. Mm. Vi ser at Passy er og lurker mot A. Han er jo mellom to spillere på A. Kan få timing på han på A. Nei. Dessverre. Da begynner CT å bygge seg opp en litt OK-bank. Det er akkurat det, og det er litt skummelt for T. De har ikke så... Altså, T... GP har jo ikke så bra økonomi, de heller... Eller, de har ikke bra økonomi. Ser ut som vi skal legge litt lyd. Passy går ned, hopping går ned. De, også, ah, for lurker.
han får Bare en. én, da. Ja, det er vanskelig når setet begynner å få mer og mer flyt, mer og mer kontroll. Og det er jo litt dumt at de har begynt som T, da. Fordi Men har vi jo også et inne system her, som han forteller nå? Jorsett har Oi, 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 oi! Jorsett. Nå er de plutselig tre mot to, da. Og de har Jorsett en har med AK, seg. AK har AK. De andre to har A. Så det er utrolig kjemperunde av Jorsett. Nå er de tre mot én. Prime da, tydeligvis. Hvem? Spurte. Ja, men Prime i dag. Hovedlaget. Sånn. Ole prøver å finne våpen, men det er ikke så lett, tror jeg. Internett. Granli innom. Granli i chat. Hei, Granli. En ting jeg Han lurer på, selger gran. hvorfor gidder det er Granli. Jeg Men skjønner for ikke en hvorfor runde han er gidder å Josef bo i dette? Trondheim. Trondheim må være en av de rareste byene med tanke på vær jeg noensinne har vært i. Kanskje også Bergen, da. Trondheim er finere. Er du enig i det? Nei. Det er ikke Nydelig by. enig. Ja, det stemmer det, Mikk. Mikk er i chat. Pasti skulle egentlig Pasti skulle egentlig ha et annet nikk. Men Mikk egentlig bestemte seg for hvilket nikk det skulle være ennå? Ja, da blir det neste, da, i så fall. Det gleder jeg meg veldig til, ass. Ako for det. Og hva er det? Fire. Oi! Det er vanskelig å se gjennom molotoven der. Nå rotter setet høyt ned. Ja, du Hvis ser det, ja. SP trekker. Ja. En sånn Passi har AVP, da. Det er det han gjør best. Eller han gjør rifle også veldig bra, men Hopp inn foran Le Million. Det står en i smoken her nå. Oi, oi, oi. Oi. Den var de ikke klar for. Han får ned to. Å nei. Men det er to mot to, da. Og de har vel ganske god info. Eller de prøver å søke ut en. Han vet at det er en ABC. Hopp inn foran. Og hopp inn foran Shibby. Veldig bra runde av hopp inn. Granli spør Valorant aim. Ja, det kan lures på. Altså, Hoppin har spilt mye i Valorant. Og jeg vil bare si jeg er litt skuffa over Hoppin når egentlig. Der er Malte òg inn i chat. Ja. Hei, Malte. Vi ser nå at da er setet pressa på penger igjen. Det er det. Og GPS-sports har tatt tre runder, så Det er bare, De må på en måte bare få litt glid. Å, Ole. Ole får ned Shibby. Og så er det en mus, da. Oi, nei! Oi. AK går ned til en skikkelig penis i midd. Som bare gikk gjennom smoken der. Det er jo Oi. Å, nei. Nå er det, dette her er en sånn der pissrunde igjen, ikke sant? Hvor de på en måte de CT har eko. De har eko, gutta. Så seriøst, liksom. Oi! Passy får den, eller Emilian. Passy bak.
Hva tenker du da, Mai? Ser du på en måte noen endring i spillestil på etter de fikk den ene runden og gjorde sitt? De har gått mer sammen nå. De har ikke delt seg opp like mye. Altså, de har, du, man kan se at de jobber litt mer sammen, ja. Mm. De har litt mer trykk og presence. Mikk, hvem gikk gjennom smoken, sa du? Det hørte du veldig godt. Jeg kommer ikke til å si det igjen. Er de klar for han kommer langt ned da? Så er det en liten... Ah, han kommer til å dø, ja. Mm. Ja. Sinn. Sinn. Det var sinn. Nå kan Sete kjøpe da, men de er veldig dårlig økonomi. De har veldig dårlig økonomi. Så det er, og Tesia, ser du, de har jo Hoppin 7000, Passy 6000, Ole 5000, de har jo på en måte nå begynt å bygge opp en god økonomi, og det er veldig dyrt å være sete, så skal ikke se borte fra at, eller jeg skal ikke nevne noe på grunn av Cast a Curse og sånn og alt det der, men det starter som regel litt treikt med de gutta her. Nå er de klar for den scenbussen nå. Ja. Der, ja, han blir tagget ganske mye. Det er... do it once, shame on me, do it twice... Nei, vent litt her nå. Det var ikke det det var. Do it once, shame on you. Do it twice, shame on me. Er det ikke motsatt? Nei. Jorseth er på i dag. Det er fantastisk. Akko får traden på Passy. Nå er de veldig splittet da. To mot B, to mot A. Bomba ligger igjen. De faker A, ser det ut som. Får du prøve å... Nå er B helt clear også, i tillegg. Men bomba ligger igjen i spawn. Ja, det er det. Bomba ligger i Narnia, ass. Det er så... Det er så noob. Mistake, men altså, du ser jo at de har veldig god kontroll på bena, så DC, og de vet. Men AK og Jorseth går ned, og så tror jeg de begynner å skjønne nå at noe skjer, men både Hoppin og Elo har Elo. Ole har full HP, og så er det tre med low HP. Nei! Nei, nei, nei! Der går de til dyr. Oh my god! Seriøst. Ja, det der, for det de glemte bomba i Narnia, liksom. Der hadde de det helt åpent. Med, hadde de hatt med bomba litt nærmere til site, så hadde det gått. Ja, det der er jo noob mistake, ass. Det tror rett og slett. Men de har råd til en ny buy, og de har jo... Altså, bare legge den runden bak seg, og så gå videre. Vi sa CT har ikke kjempegodt buy, de har ikke fulgt med nades, de har to esker. Oi, Passy AK for... Oi, der. Oi, oi, oi! Her bare kjører de full pup ut B, altså. Åh, oh, herregud. For en runde. Ok, ok. Da slo de tilbake. Nå er det sånn, hell no! Bare beviser at de er bedre. De er bedre. Det er liksom, hvorfor skal de på en måte pine det ut? Er det for at seerne skal ha noe å se på, liksom? Det må vi snakke om, egentlig, kjenner jeg. Må ta en alvorsprat. Kjører de en liten default igjen, ser det ut som? Anita nevner full forvirring i studio. Det er meg og Mais vi snakker om her. Vi er jo eksperter på å være forvirret. Oi, sånn, Hoppin, Ole, Ako gjør seg et veldig bra runde. Eko kills! Vi ser, altså, T ligger godt an med cash nå. Passy har 9000, Jorseth 8, Ako 7, Hoppin 5. De ligger godt an da. Ja. Du ser til, de er blakke en ny runde hvis de tar det igjen nå. Mm. Det er det. Prate om noe, tror du?
Det er vel kanskje at Helsor vil nevne et par ting, da. Mest sannsynlig, eller eventuelt at Helsor eller Jorsit har kålet Tiamat for å snakke om det. Den, og kanskje spesielt den runden, for du ser den ene runden de tapte når de hadde B, og så ser du runden etterpå, og så bare rusher du ut B og får, altså det, runden er over på 20 sekunder da. Så ser du potensialet de har i seg til å gjøre det så bra, og så bare tror de det, og det kommer egentlig ikke over det, ass. Fuck det der greiene med at du går videre etter en runde. Men ja, det de må vise hva de er gode for, og det er definitivt bedre enn det i stad. Åh, derfor should be traden, Paco. Oi! Åh, nei! Åh, oh, nei! Pass, piss, forlåt. Pass, piss, passi. Pissi. Nei, ikke bedre. Passi tar ned Hoppin. Det var ja. Kanskje ikke helt planlagt, men... Jeg hører bare Hoppin. Bro! Hva gjør du? Passi er sikkert prankpott. Jorsøt får ned Shibby. Gjør det om til TV-en. De samler seg med bomba nå. De har god tid, så det er... Du ser det er en A og en B på setet, og... Hvis de nå går samlet, så er det... Så er det Icewind og den runden. Hvis de bare får de neste tre rundene, så er det, ligger de kjempegodt an. Mm. Nei, nei, nei! Hva gjør det? Åh, shit, pomfrit. Det var ikke passet klar for, det hele tatt. Jeg har fått snakke plante. Nå går de nok bare for skade, tror jeg. Men, Jorsett og Ole rydder opp etter en litt uheldig runde. Med tanke på teamkill. Og setet bruker også en pause. Det, de leder jo 5-1. Var det ikke noe sånt? Jo. Og nå... De tar der? Ja, da er det jo sånn at de har lengre tid til å prate om det. Ja, da skyldes vel at de har noen tekniske problemer. Men jeg skrev ikke tekst, skrev ikke bare pause? Det er pause, og da er det på en måte en pause som... Det kan jo... Det ser ikke ut som noen av de har noen problemer. Det ser bare ut som de er nødt til å på en måte snakke om hva som skal skje, da. For de ser at nå har GP tatt 7 runder, eller 6 runder etter de ledet. Og ligger an til å liksom ta fler, så noen ganger så kan man bare ta en pause for å, jeg vet ikke. Hva skriver det? Fordi... Ja, de som skriver er tech, ja, tactical også. Da er det ikke lov å bruke den pausen. Ja. Da har de tatt feil pause. Det er litt gris i tredje div, at man... No problem, problem. Ole får bussen. Jeg skjønner ikke at de gidder å prøve den bussen igjen og igjen. Ja, det er utrolig spesielt. Når Chessie er veldig klar for den bussen. En eller to ganger kan det, ser vi at det kan lønne seg, men nå har de gjort det mange ganger. Oi!
Der er det en som ikke var klar for at det skulle være noen min. Og veldig spesielt sted å stå. Pusher opp A. AK får ned igjen. Det er en i bank. Han får passiv. Og det er... Ja, men AK punisher han ved å trade minst da. Og AK, han... Jeg skjønner ikke hva greia er med AK, men han, når han bruker Tekni og den, den 5-7, så er det... Ja. AK og Yorkshire har et veldig bra game. Ser vi... Nå er passiveten over, altså. Ja. Passer jeg litt ut av form, eller? Ja, det kan jo se sånn ut, da. Det er ikke helt hans game, det her. Han tar det igjen på setet, skjønner du. Oi, passet blir tatt ned. Nå har stedet ikke i hverandre. Å nei! Oi, hopp inn! Hopp inn for to! Han blir til... Ja, det er to mot tre din. To mot to. Shibby får Nako, og så er det Yorkshire igjen da. Man kan få... En VN. Mm. Han har fått en VN, han vet. Yorkshire er low. Han hører. Å nei! Åh! Pass deg! Åh, fantastisk runde av Yorkshire. Fantastisk. Det er gøy å se. Yorkshire tar det kjempegøy. Veldig bra jobba, gutta. De låne 5-1 og snudde til 9-6. Det er kjempebra. Vi får se da. De har jo en strat på T-CT, disse gutta. De har vel noen ikon. Men her ser det ut som de går 2A. Bomba. Er på vei min. Det er tre utenfor monster. To som feika mot A. Er det det vi... Det er jo nesten en strøtten vi bruker. Ja, ja. Vi sprang ned. Passiv, kom, og... her springer de tilbake. Nå har Passy fått info om at de kommer... Oi, han får ned. Åh, oh! Passy! Åh, oh, Passy! Passy AK rydder opp. Ja, absolutt. Kjemperunde. Nå er Passy lei av å ligge med minuskode. Han tar det nok igjen... Og nå får vi håpe de kan dra fra. Snakk om at de vant en pistolrunde, faktisk. Mm. Jo, men det har de gjort før. Altså, det er, jeg tror det er T. Det kommer litt an på. Og så må du jo ikke glemme at
Det er lenge siden de har spilt sammen. Kan jeg se, han er klar for... Åh! Oh! Oh my god! Oh! Shit, bomfritt, ass. Kjemperunde av Passy. Nå er jo jeg veldig forutinntatt da, med tanke på Passy, men det var en veldig god runde, så nå... Ja, du skal ha den. Den var veldig god. Allerede den, så har han jo opp på... Den sprang jo rett gjennom en smoke, da. Ja. Nå må ikke du være så fornuftig, Mais. Nå... Nå har Thea fått seg en buy. Oi! Aho! Vi tradea. De får noe hopp inn også. Da er det bare en på B da, og Jorseth er i con rett bak. Ole får ned bomba. Jorseth får ned en, Ole får ned en smoke. Vet hvor siste er. De har bomba og info på siste, den er burde. Kjemperunde av GP Esports. Jorseth er veldig på i dag, da. Ja, altså... 19 frags på de begge. Mm. Hopp inn noe ord også, gjør det er Passy som ikke har våknet helt enda, tror jeg. Han har blitt vant til å spille mot level 2 og 3 på face-hit. Neida, men han må bare få... Få opp... Det tar ikke lang tid før han er på glid igjen. Oi, oi, oi! Ser vi at det kommer et voldsomt rush mid. Får info på Passy. Nå er det Passy for... Åh, men han blir savage som... To pølser i et pølsebrød, liksom. Hvor går han ned? Ole får han ned igjen. Så er det en ven da, hopp inn mot Selakt. Selakt må plante. Ja, han er low og hopp inn av 100 HP, så dette her burde jo... Men... Hopp inn vet han er AWP. Kjemperunde. Bra clean up. Bra jobb å hoppe inn. Passy får tilbake AWP-en sin. Den får farlig stikkere på. Julen er skjedd best, ikke? Nei, det er grusomt sykt. Ok, her kommer Simp 1 og Simp 2 i chat. Nei, Ellie, det er den beste stikka igjen. Ole får den skippen i. Og Ellie får inn i smoken. Mm. Men hoppen går ned. Ja. Jeg er 4 mot 4 da. Du ser at Akol, altså lagets tesia, har veldig respekt for GPS-sports nå. De prøvde liksom å rushe mid der, men de ble punishet for det. Han har ikke to siffra. Fy faen, hoppe det. Det er fælt å si. Det er fælt å si, boys. Han har ikke to siffra. Det der må jo være noe banter på Passy. Eller kanskje på motsatslaget, da. Oi, AK. Men det er mye trading. Det er Jorseth og Passy igjen. Passy vet hvor ena er. Jorseth får ned Selak. De planter av, faktisk. Det er to mot en. Jorseth får ned. Ja, ja, ja. Det er vanskelig når man har opp med retakes og sånt, fordi... Det er liksom ikke bare å rushe opp og skyte, liksom.
Skal vi snakke om at det er to spillere på serveren som ikke har to siffra kills? Hvem var det Robin refererte til, Trond? Det er det, Lemillion og Passy, da. Men jeg vil jo tro at altså Passy og Hoppin har jo en sånn type banter seg imellom, så... Bomma en Molly. Oi! Nå er de... Nå ser du at T begynner å bli litt sånn småfrustrert. Chibi bare springer på med 19 HP. Mm. Det er desperasjon. Oi, oi, oi. Akko går ned. Hopp inn, får ned en. Nå er det kjempetungt for T. Hopp inn går ned, men... Selv har jeg takt så mye HP igjen. Han har jo armor, da. Passy legger ut til. Men reader at de er på vei ned B igjen? Eller er de på... Nei, de går lang! Jesper i chat, Hoppin suger, ja. Se på vei opp igjen. Om de er klar for dette her, da. Oi, oi, oi! Passy for en. Mm, da er det 1v1. Passy mot PKJ. Han har ikke tid til å gå noe annet sted. Passy... Åh! Jeg rydder opp. Kjempe, kjempekrim. Nå har han to siffra. Det er litt tung start for ham, men... Det kommer seg. Ja. Nei, nå har han... Han har jo hatt to... Han har jo 12 nå. Ja, det har han. Akol fikk en runde. Det var vel 6-6. Da bare GP bratt det bra. GP har tatt alle setesidene så langt. Akol har ikke tatt den eneste side som er til. Oi, de bomma smoken, vet du så. Det er utrolig kjedelig. Jorshet der i kam. Oi! Oi, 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 Jorshet da. Ole får to stykker. Oi! Apo går ned. Åh! Han får tagge han litt. Åh, ok, pors. Nice, GG. Der vant de 16-8. Neste match var... Ble det 6? Da starter Rage, og det er Akol sitt map. Jeg vet at GP-gutta ikke er så fan av Mirage, med tanke på at det er et pug-map. Men vi tror at det går fint. Og nå har de på en måte fått et game til å warm up på da, og så finne litt tilbake til hverandre. Og det er sant. Bomba var igjen i spån, Akol. AFK der? Shibby er AFK, ser du sånn? Kan det se ut som Shibby er AFK? Shit. Det er jo litt... Passive, får den igjen. Oi da, det er... At ikke de har tatt pause da? De er ready før alle er klar. Ja, det tenker jeg meg på. Det er deres eget problem, tenker jeg da. Ja, ja. Bare å ta ready. Det er sant. Kanskje han fikk internett-connection-problemer? Han har ikke duttet ut av serveren enda, da. Nei.
Altså, nå er jo Tesia spredd litt all over the place. Du har to stykker som er aktive, og så har du Bomba, som er AFK. Ja, Bomba er løs nå da, for han slipper jo Bomba etter en liten stund. Ja, men det er jo helt krise. Altså, der går jeg. Oi, Ole får ned igjen, der er det... Men jeg vet ikke om de... Shibby ser ut til å være AFK enda. Jeg tror dette er en ganske forvirrende runde for GP. De, liksom, de kommer til siden, jeg kommer liksom en og en. Men her må han rett og slett, altså, de er jo klare for han. AK for han. Nå går de på pause. Altså... Han flasher, skriver de. Ja. Det er uheldig. Jeg tror det er uheldig. Men er det noen som vet hvordan det går med de andre som spiller da? Altså, er det noe man kan... Codebase var de eneste som startet klokka 7. Prime startet 7:30. Samt nå. Ja, ok, ok. Her ser vi, ser på Steam-lista at Eddie er vel en som spiller på Coldbase. Han, de sitter 2-1 på Overpass. Jeg vet ikke om de vant forrige. Ambo spiller vel på Prime. Han ligger 6-8. Ja. Så de... En, hvis du var denne kampen du tenkte på. GP vant. Klarte egentlig ganske dårlig, Kaigo. Og klarte de å komme seg opp og... Tappte de ikke en runde. De lå vel under 5-1? Ja, kanskje. Jo. De ledde 5-1, og så vant de vel 16-6. Var det ikke det vi ble enige om? Ja. Aitopin, fortell oss om dagen din da. Som alle vota på at lager en litt annerledes prediction en gang her. Da ser det ut som de er klare igjen. Vi går for en pause. Jeg har ikke sett at den spilleren som krasjer har hverken disconnectet eller connectet igjen da. Eller er det bare hos meg? Nei, samme. Jeg tror de bløffa litt. Må kanskje på DAS. Nå er det en passiv... Ja! Hun må båta på motstanderlaget forrige gang. Ja, det stemmer. Motstanderlaget har en fake Shibby med to BR. Oi, der ser jeg. Det er Booby Epers. Å nei, å nei! AK for traden da. Han får... Nå er det 3-1. Da er det Shibby igjen. Han går med. Og Jorseth ordner opp, ja. Vi ser at det her er jo en helt annen start enn forrige map.
Nå starter litt CT i tillegg, så... For de tappte med seg Glean fra forrige match. De tappte jo ikke en eneste CT-runde på OPS. Det er det. De gjorde ikke det. Ja, forresten bursdag på fredag. Boom. Blir koselig. Ja. Oi. Oi. Ja. Med familien på lørdag. Bare sånn at alle vet det. Neida. Neida skal jeg sikkert være... Med... Med opp? Med... Ja, med venner og sånn. Gordon? Det kan hende. På Discord med en flaske vin og mange av oss? Det hadde vært dritgøy, egentlig. La oss gjøre det, faktisk. Vi kan ikke bare annonsere det nå med en gang. Jo, kan vi gjøre. Fylle Among Us på fredag. Klokka 8, da. Klokka 9. Ja, si klokka 9, ja. Oi! Å nei! Jordsett går ned. De får planten Ak og Ole igjen. Men Selakt har kun 6 HP igjen. Det er det. De har tid, begge... Ja, Ole har kit. Oi! Men Ole går ned. Og Ako går ned. Veldig kjipt å tape på den. Men, ja. CTC har ikke så veldig bra økonomi, da. Til å hente seg inn igjen. Nei, ser du så det blir en følge-ek om... Nei, de forser opp. De må nesten det. Pengene for å nullstille, ja, for å nullstille. Her kommer det... Oi! Hopp inn! Får det to? Men for... Det er to... Å! Nei, alle dager er det han der jeg driver med. Jeg bare hopper opp og stilles med en AVP. Det er det dummeste jeg ser. Passi går ned. Ole igjen da, men han også går ned. Prosi. Åh, shit, sorry. Pollen-sesongen i gang. Ja, jeg er ikke allergisk mot pollen. Jeg er allergisk mot støv, faktisk. Nå får vi se, det er, ser ut som det er stack B, en som piker A. Det kan... Nei, de pusher short! Gutta pusher short, ja. Lar de surprise bomba nå. Den inne var jo litt useless, da. Ta min autodirektor. Fucka jeg sa. Hvor er du henne? Delivery. Ja, det var jeg, ja. Hele, nesten hele runden? Aha. Ja, nå er jeg på AK. Ok. Hoppin spotter en ramp. Ole... Ole, ja. Ole får. Ja. Kjempebra, Ole, ass. Oi, Passy går ned i Palace. Og Jorseth går ned igjen, da. Det er 2 mot 2. Men...
boligen. Ja, nå vet du hvor han er. Men han har en AK da. Her er det en som er litt usikker på om han burde være Palace eller gå ramp, men... Oi, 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 Ole! Vet at siste er Palace. Han har ikke noe kit. Nei, vi får dårlig tid. Saver AWP nå da. Oi, oi, oi! Han fikk med seg AWP-en da. Han fikk med seg AWP-en. Og han siste døde, så det var bra. Bra runde, bra eko uansett. Vi ser Shibby på T, han danner seg litt av en bank. Han har hatt nettopp 10.000. Han har fått mye kills. Åh, Cassie får raps. Men de er ute av her, altså. Oi, oi, oi! Cassie og Hopin får ned hver sin. Hoppin, korn igjen, og hoppin. Det er mulig at det bare er en litt sånn tung start og litt off-game for noen. Hvis jeg gjorde sett som topfragget forrige game ligger nå på 2-2-5, så... Det kan variere veldig. Noen vet at Jorset ikke er så veldig fan av denne mappen her. Og se på den flaken her da! Ole får ned to, og får veldig info om at ja, nå er resten B. Vet at passer AWP og kan komme kitchen. Og det gjør han! Kommer bak nå. Så er det Ole da. Ole 1v3. Ser du som han går på en save? Ja. De har ikke den beste buy-en. Som jeg sa i sted på forrige map, så er det jo dyrt å være sete. Det skal ikke mye til før økonomien er knekt. Nå ser jeg at T har heller ikke veldig mye penger. Men, altså, GP snudde de i sted. De lå under 5-1 i sted. Så de, ja. Kan hente seg inn. Robin altså, får ned igjen. Han er ute etter info. Bare at de ikke begynner å gjøre feil. Jo, så pusher B, ser vi.
Ja, de får mye kontroll din nå, de gutta her. Får vel info om at de er på vei ut mid. Passiv får ned en. Vet at det er en til. Åh, pass deg! Får ned to! Siste er en. Kjemperunda, GP Esports. Ingen som døde. Og nå har AK råd til kit. Ja, det kjøpte han. Ja. Hvis det er Josef sliter litt nå, denne. Nå er det snudd litt. Ja. Men det viktigste er jo... Ikke å topfragge, det er jo han gjør veldig mye viktig for generelt spill, da. Så bytter de litt på hvem som... Oh, oi, Passy, for han ville peke. Han ville peke, og Passy får den til. Oi, Passy. Åh. Rett og slett... Nå har de evnet ut. Nå er det 5-5. Vinner hun der. Ja. Tappte du ikke en runde? Det er akkurat det. Jo, de tappte vel en. Midt i. Ja, men de utlignet det. Ja, stemmer. Derfra ut, så tappte de ikke en eneste. Mm. CT går på en annen der, mm. Ole får en gjennom smaken, og hopping går ned. Ole får en til. Han har fått 4 kuler! Og han går ned der. Men han har jo skapt, de har skapt tid for de andre til å rotere. Så er det en motherfucker i kon, altså. Det er Passy, 1v2. Passy får ned. Kjempebra jobb av Passy. Der er vi oppe i ledelsen. Mm. Nå er Passy på. Passy på! Så sender TC rett på Eko igjen, da. Å nei! Å, det er så kjedelig, ass. Fy fader. Og den går av på. Ja. Men Hoppin, han er klar i kon, han. Prøver å baite fram skudd. Oi! Fikk to på en nade! For en jævla nade! Altså, shit, pomfrit. Det var en syk nade av Hoppin. Jorseth pusher Ruge for info, og du ser at bomba er mot B. Så det kan bli et interessant møte i B-apps, ja, ja, ja. Åh, Jorseth! Han vet at det er en til der. Åh, nei! Pass deg! Men nå har de sett bomba. Ja. Og Ole er jo på tidenes flank bak. Så de har det jo virkelig sandwichet, og Hoppin som AVP i B-apps. Vi har en spiller seg ute på A. Ja, men de har ikke bomba. Der fikk de bomba. Men de vet ikke at det er en som kommer window. Shit. Nei. Men Hoppin kan egentlig bare gjemme seg, fordi at her har ikke delivery noe tid. Han får ikke deliveret bomba. Jeg er sikker på at hadde Julie hørt det der, hadde hun ledd seg hjert. Det er akkurat sånn type humor hun har også. Men der var jo bomba på vei mot B, selv om de hadde spillet ute på A. Ja. Da ser det ut som
Begge lag oppe i full bay omtrent. Oi, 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 oi. Ja, fantastisk. Tessie har ingen mid, så de gir CT mid her. Du ser de er på vei mot B med bomba. En som står og holder hit. Hoppin får en. Og de vet at Hoppin er i UG. Stiff har tradea. Ole er på flank igjen, altså. Ole er på flank igjen. Kan du catche de nå? Ole er klar. Men å nei, Ole da. Nå ser man, de får vanvittig mye info, men likevel da, det er liksom, her ser vi på en måte at de, hva skal jeg si, er de litt kokke egentlig? De var på vei i fanget til Ole, men han var med kniven. Mm. Det er det. Oi. Det går jo også ned, men vi har en til. Skal opp på knivet. Går han på kniv? No way! Nei! Åh, oh, det er knekken for Thea, altså. Reported. Knife! Reported, ja. Jeg hører bare, jeg har kniv, gutta. Nei, det vet ikke om det var egentlig Vako sin dialekt, men jeg er ikke så veldig god på etterlignet dialekt. Nei. Se, gutta er veldig aggressive nå. Men vi har kun én på A, og vi har fem T på vei mot A. Nå roter de. A-executen kommer. Men nå er vi tre på A. Mm. Jorseth pusher for info. Det kan være lurt å spille aggressivt, men det kan straffe seg også. Oi! Å nei! Fast i forne igjen. Han får det to! Å, sykt. Men... Søtt på vei bak. De vet at Fast i står. Oi! Jorseth går ned. Passes time to shine. Ja, det er en med ett HP, og Passy har to flash. Så vil du bruke de. Han... Han har jo kit. Oi, oi, oi. Åh, hva er det for lov? Men han går ned dessverre. Det er bare meg som ikke ser. I Million så ser jeg. Oi. Åh? Bare crosshjelm. Jeg ser det. Så nøye. Ah, ja, det er ingen som har kommentert det til nå. Ola har fått seg shotgun. Det er siste runde, så... Han... Det ser jo ut som de prøver å... Jeg skjønner ikke hva TC jeg prøver på her. Oi! En ting... Oh my god! Herregud. Jeg elsker egentlig den. Men nå kommer bomba bak en setespiller i apps. Mm. Og blir sandwichet. Oi. Passy. han vet at siste er apps. Mm. Og han har så lyst på det killet. Åh, han får det! Kjempebra runde av Passy. Jeg vet ikke hva du skulle kleint til der, Kaigo. Kaigo skulle kleint Hoppin, kleint. Det er noe Hoppin gjorde som var kleint, tydeligvis. Skal vi snakke om prediction? At Passia ett kill ifra prediction? Ja, jeg burde nok tatt...
Bommet window til short hoppe. Åh. Men altså, det er jo ganske vanskelig hopp, vil jeg si da. Så det er ikke... Jeg har sett mange på 3KL og bombe det hoppe. Mange ganger. Jeg kan nevne navn nå, liksom. Aha, nei, jeg har sett passive bombe. Jeg har sett... Jeg har sett mange feile det hoppet, faktisk. Passiv får en P250. Og Ole får en P250. Ser det ut som vi skal mot B? Kontakt B... Nei! Det her er en A, en mid og tre B. De har tre på B, ass! Men passive får ned en i mid. Så nå må... Ja, nå roterer en fra B. Ja, likevel. Ja. Jan spiller ute på A. Altså, ja, ja. Her er det jo... Shit. Oi, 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 Ole. Det er jo fantastisk spill. Da har de B. For en strut, egentlig. Altså... Hva i alle dager? Her har de en som går mid, en som lurker på A, og tre er B med bomba. Her ser det som det kommer en mid til B, muligens. Oi! Oi, det gikk fort. Det gikk fort. Så får vi se da om Akol får mer enn 6 runder som på overpass. For det stoppet for dem etter 6 runder, nemlig. Det gjorde det. Har ikke vi game på torsdag, egentlig? Ikke dato av det. 9. mars. Nei, 16. Ah. Jeg var neste. Oi da. Ole går ned. Her er jo en bonusrunde, egentlig, men... Vi har tre AKs. Ja. Passive får ned en ikon. Jorshit er på vei inn mot B. De vet... To seter på BD, og en som holder i setet. Med B-push her, ser det ut som. Nå er de tre B, da. Hopp inn for ned. Igjen. Oi! Passy, da. Passy igjen med to. Det er ikke ukjent for han, det, egentlig. Det er fortsatt en på B. En kommer mid. Ja, men jeg vet ikke om Passy er klar for det. Oh! Åh, nei! Fastøy. Han... Åh, nå må han forte seg. Går tom for tiden nå, snart. Åh, passiv. Det var litt kleint. Litt kleint. Litt kleint. Han glemte nok litt tida, vil jeg tro.
De mange toppmid, men bomba ligger igjen. Nå har jo gutta ja. Min. Jo, shit, det er til leder, tror jeg. Jeg har mye map-kontroll nå, altså. Han får ned jungelspilleren. Eller jungle. Altså, Passy og J-Mark lo så sinnssykt av det i går. Det var et eller annet de sa. Oi! Oi. Passy finner... Nå burde... Ja, nå vet jeg at... Men resten er på vei ut av... Men Jorseth var trade da, Ole. Skikkelig er det en vi ser. Å oh, nei, å oh, nei! Poppin? Det er Jorseth. Oh my god. Ja, det er... Passiv vet hvor en av de er. Oi, oi, oi. Han vet på sist der også. Hopping for trade, Passiv. Skal vi snakke om andre teamkill i dag? Ja, det er... først var det Passy som drepte Hoppin, og nå var det Hoppin som drepte Jorseth. Er det Jorseth som tur neste nå? Passy på 27-10, så du ser han har et helt annet game nå enn det han hadde sist. Det er utrolig gøy. Bare å varme opp litt? Ja. Pusher mid, ja. Eller de stacka window. De stacka window, tror jeg. Jeg må beklage for jeg tror direkte. Nei. Det er det. Ja, den var vel på Jorseth, den, ja. Mm. Ja, og der skjedde det ikke sort. Lurka. Nei, ikke. Autodirektoren har vinterferie. Oi, han blir tagget der, altså. Det legger han. Ja. Vi får ned han. Shibby får ned. Oi, Jorseth og Passy på hver sin. Jorseth går ned, så det er om til 2v2. Passy. Farne Shibby, så det gjør det om til 14-7 til GP Esports. De har god økonomi. CT er presset. Veldig. Så CT går for Eko og OT. Akko får ned en. Oi, det er en til som står default. Ole hopper inn for hver sin. Og så er det... Siste. Bortshop. Her er det litt team damage også, ser du. Her er det er litt fettsomt. Ja, ja, ja. Nå får vi se da. Nå har vi CT 3 AVP'er. Og jeg vet ikke om GP Esports er klar for det, men vi får se. Vi kan en de er det. Vi har jo en AVP hos Passy. Her ser vi også at bomba går mot A. Og så er det jo noen uten midt da. Hva er det for en molotov? Vi gir oss hjulet mitt. Vi har en ikon allerede. Mm. Oi! Åh! Jorseth! Åh, Hoppen går ned. AK går ned. Ole for en. Passy for en. Passy igjen mot tre stykker. AVP mot AVP. Det er... CT har bomba på A. Mm. Vi får se da om hva Passy får til.
Det er vanskelig for han å gjøre noe med det her. Han får. Ja. Kjipt. Men dette har de har... Dette har ikke kjempegodt. Nei, de har ikke det. Og det har T, for å si det sånn, så de... Det var ikke krise å tape for dem den runden, men jeg er sikker på at når de på en måte vet hvor det kommer til å gå, så er det jo... De vil bare... De vil jo bare vinne, tror jeg. De er oppe på to pregs. Mm, det er fantastisk. Han er jo kjempegod. På Mirage. Hopp inn. Opp Hestig går ned. Hopp inn Olefare igjen. Det er mye trading. Shibby får ned to i mid. Og Selakt. Selakt har... Så er Ole igjen nå da. Nå er det bare... om å gjøre å ikke troe... Fordi de ligger så nærme å vinne da. Ok, Ole. Sånn. Å nei! Shit. Han blir så tagget der. Ja, og han går ned. Og så er det jo... De har jo litt... Ole kan droppe to. Minst. Ja, han gjorde det. Ser det ut som? Nei. Jo. Jo. Ako på Tekni. Men du ser CT-siden har mistet to AWP-er, så det har vært kjempedyrt for dem. De hører at det er en B-apps. Ja, Kaigo mener at det er AK med teknier som Alvex med AWP. Nå har ikke jeg sett Alvex med AWP, men... Ta det du sier på god fisk. Oi, ok, Jorseth. Jorseth får det igjen. Og så er det tidens lurk da, kanskje? Jeg vet ikke. Og Passy, han gjemmer seg i ladder room. Får han en der. Oi! Og Jorseth får ned en... Nå er de fire på to, så... Men Jorseth så han... Ja, altså, herregud, hva er dette her? To mot en, men Jorseth er nå. Mm. Og Jorseth får rydda opp, så det, han kom seg litt tilbake. Det er GG. For dem. Det var jo relativt greit. Jobba de?